kostnader. Hver eneste dag nesten så bombarderer seg med artikler i aviser der jeg blir fortalt på hvor brukelig jeg og hvor mye jeg koster samfunnet for det at jeg ikke i stand til å stå i jobb. Her har vi et medikament som kan få meg og veldig, veldig, veldig mange andre mennesker ut i jobb igjen. Jeg kjenner selv en som har fått Sativex, som har gått ifra å være helt arbeidsutfør. I løpet av ett år han tilbake i 50% jobb og vurderer nå å øke til 100% jobb. Og det er ene alene på grunn av medisinen, mener han og de legene som står rundt ham. Mm. Skal vi kjøre, vi kjører en runde med en kjapp...